Nå skal vi skifte tema, så det gjorde meg til. I morgen er det 17. mai, og da skal vi spise is så mye som vi bare ønsker. Spørsmålet om det nok. Ja, men vi har Bjarte Ragnhild Seid på plass hos Diplomi, så jeg regner med at du står der med en is nå. Jeg har fått meg dagens aller første is. Stort sett ferske nøtter får du ikke. Helt fersk is. Nå tok jeg feil mikrofonen. Det er mikrofonen. Vi er på Gjelleråsen, vi er på Diplomis rett utenfor Oslo, og dette er jo den store dagen, dagen før dagen. 17. mai er jo den store isdagen. Men er disse ruta klare for å få ut alle varene? Er de i rute? Det må vi sjekke. Og her står jeg med administrerende direktør i Diplomis, Bjørn Moltred. God morgen. God morgen, god morgen. Ja, det er en fin morgen her vi står nå. Er dere i rute? Vi er helt i rute. Vi har forberedt oss i mange måneder nå til å spre glede på 17. mai. Det gjør vi hvert år. Slik at vi er klart, vi har fullt av is, vi har mye dyktige folk som skal levere isen ut, så vi er helt klare for å selge og levere mye god glede. Når går den aller siste bilen ut til anleggene og de forskjellige skolene 17. mai? Nå har vi jo brukt noen dager til å fylle opp mange isdisker rundt om, men nå i dag er jo den virkelig store dagen. I tillegg så kjører vi om natta. Det er jo mange skoler som har sin arrangement, de trenger is. Og vi har folk som står på hele natta, så langt ut på morgenkvisten i morgen, så skal alle disker være fylt opp. En som står på for fullt her, han holder på bakgrunnen, Joakim Ryberg, god morgen. Ja, god morgen, god morgen. Du er i full gang med å pakke her. Jeg gir meg en, vet du. Du, hvor skal du i dag? Jeg skal ned til Oslo sentrum og se til så at allting er fullt innenfor den store dagen. Du, normalt så trodde jeg det var store biler. Du har ganske liten bil i dag. Ja, i dag er det det, for det er litt trangt nede i byen nå, når mye distribusjon der for tilfellet. Så i dag valgte vi liten bil så at vi kommer frem. Jeg ser det, du har på hansker, det ryker. Jeg kjenner det blir kaldt på føttene her. Hvor kaldt er det inne i bilen? Det er cirka minus 40, er det på. Så det er kaldt og godt. Det er en kald fornøyelse du har. Ja, man vakner til på morgenen i hvert fall. Ja. Hva med Stella, spiser du mye is? Nei, det blir det vel. Kanskje ikke i dag, men i morgen blir det. For nå går det for fullt hele dagen. Jajamen, det er mye å gjøre. Strålen, du skal få lov å pakke videre bilen og komme deg til Oslo sentrum. Bjørn, du kan komme inn her igjen. Jeg står her med en kronis, og ja, den har jubileum i år, den kronisen. Kronisen har jubileum i år. Det er 60 år siden den første kronisen var laget. Og vi har også laget en jubileumsversjon i rødt, hvitt og blått. Selvfølgelig. Ja, det har vi, med bringebær og blåbær og hvit sjokolade på. Hvor mange kronis går det i morgen på selve 17. mai? Det er vanskelig å si det, men det vil jo avhenge veldig mye hvor mye is som blir konsumert. Men vi antar at vi vil konsumert litt mer eller mindre 500 til 700 000 kronis i morgen, så det er bra. Ja, for det er den som er den store salgsvinneren, den som selges mest av. Det er den vi produserer mest av, og det er den som stort sett har solgt best i alle år. Det. Men du, ordet kronis, altså den er 60 år, men i 1953, den kostet ikke en krone, og det er heller ikke derfor den heter kronis. Nei, det er nok ikke det. Nei, kronisen, den heter opprinnelig faktisk, tenkt å kalle den tipptopp, sånn som faktisk vår båtis heter i dag. Men den har blitt kallende på folkemunne kronis, og har da vært produsert siden 1953. Egentlig født i Tønsberg, på en av fabrikkene som Diplomis etter hvert har fått. Så den har en lang historie. Du, vi skal høre mer om den historien når vi er tilbake, for vi blir her på Gjelleråsen, vi blir her på Diplomis. Om ikke alt for lenge skal vi inn i produksjonsanlegget og se hvordan kronis blir til, og vi skal høre mer om denne historien bak kronis, som den gang kostet 75 øre. Men jeg vet at det er 17. mai-forberedelser i studio hos dere også. Vi har glemt at det er 17. mai i morgen, Bjørte. Det har du helt rett i. Og vi skal tilbake til Diplomis litt senere. Og vi tjuvstarter med å spise litt ekstra mye i dag. Gjør vi ikke det, Bjørte? Det er fantastisk. Helt fersk is fra produksjonslokalet på Diplomis på Gjelleråsen utenfor Oslo. Her er det i gang med å pakke ting alle står på hodet for å bli ferdig til 17. mai. Så vi fortsetter her fra Diplomis når vi er tilbake. Dessuten så blir det 17. mai-tips i studio hos dere. På tips de bare kan gjøre selv i dag når det gjelder dekorasjoner og pynting. Så vi ses om ikke alt for lenge. Nå skal vi bykse videre til Diplomisfabrikken der du befinner deg, Bjørte. Reidar sa tidligere i sendingen at hans pers på 17. mai var 6 is. Jeg regner med at du har slått den rekorden nå.
har faktisk ikke gjort det. Jeg har bare klart tre is, men jeg synes ikke det så dårlig sånn rett før klokka ni. Og som du sa, vi på Diplomis på Gjelleråsen rett utenfor Oslo. Her går maskinen for fullt. Det jo 17. mai som den store isdagen hvor folk virkelig kan boltre seg i is. Hvor alle barn kan spise så mye is de bare orker. Her borte har vi administrerende direktør Bjørn Målstedt. God morgen til deg. God morgen, morgen. Velkommen hit. Takk for det. Rett bak oss her, hva skjer der? Her vi hjertet av produksjon. Her ser vi kronis som blir fullt. Først litt med sjokolade, trekk. Deret med vanilje, og så strør vi på med jordbær på toppen. Dere lager jo is for hele landet, og det meldt bra midt på og nord på. Men sør på vet vi ikke helt. Frykter du at det blir dårlig vær i morgen? Ja, vi håper at hele landet får fint vær, men været får vi gjort lite med. Vi gleder oss over de som får flott vær, og så får vi ta det som det kommer vi andre. Hvor mye is spiser vi egentlig på 17. mai? Vi spiser utrolig mye is. Det en desidert viktigaste iskonsumentdagen i Norge. Jeg tror at på dette produktet her så produserer vi og selger nok sikkert 500 000 til 700 000 iser. Og det jo bare en av veldig mange varianter som jeg må spre glede på en sånn fin dag. Du, vi kan gå litt nedover her, for her ser vi at det kroneisen som produseres. Her det six-pack. Og jeg har også en kronis her. I 1953, hva kostet kronisen da? Da kostet den 75 øre. Men så, det var i 93, det 53. Og så fikk den en stor ordre, de som produserte. Men til bondungdomslaget i Skien. Og de ville ha en litt større is, som skulle koste en krone, så slapp de det med vekslepenger. Og slik ble den i og for seg redesignet til 54. I 1954, og fra det av så kostet den en krone. Og fikk en krone også på isen. Men den koster ikke en krone i dag? Nei, det koster litt mer i dag. Hvor mye da? Nei, du får nok kjøpt en kronis fra 15-16 kroner opp til 20, alt etter hvor du handler. Du, Bjørn, vi beveger oss litt bortover. Vi får her, så vi så hvordan de fylte på isen der borte, og her pakkes den i esker. Hvor lang tid tar det fra den fylles til kjeksen til den kommer hit? Når det fylles der, så går den inn i det vi kaller en herdetunnel. Der det minus, cirka minus 60 grader. Så der får den en god konsistent, og så kommer den ut etter en 45 minutter til en time. Så kommer den rundt på bandet her og blir pakket av flinke medarbeidere, glade medarbeidere i Diplomis. Og så går den herifra og inn til vårt fryselager, for deretter å bli sendt ut til hele landet. Slik at det en fin liten prosess. Det høres veldig bra ut. Du, kan jeg ta med... Tror jeg låner... Jeg tar med den, jeg. Se her, vet du. Det lukter ferskt, helt ferskt is. Bjørn, er dere ute? Klarer dere å få ut alle isen til stoler og kiosker på 17. mai? Ja, vi har vært godt forberedt. Vi har vært godt forberedt i mange år, så dette her det handler vi godt. Vi er mange flinke folk som må hjelpe oss. Vi kjører hele natta, vi produserer 2-3 skift, så det går bra. Vi skal love is til alle som vil ha. Alt i rute? Alt i rute, vi klarte å spre glede. Høres bra. Du, denne sixpacken, den tar jeg med tilbake til studio, til dere, Vår og Reidar og Venke og hele studiestammen. Ta med litt is, og så det bare å glede seg. Isen i rute, det blir is på 17. mai. Alle kan bare glede seg, uansett hvor i landet du bor, så det istid. Tilbake til dere i studio. Takk skal du ha, Bjørte. Det gikk nesten liksom, det ble veldig mye is da.